Hei, mitt navn Adrian Krogh. Jeg trikser fra Bergen til Oslo for Kreftforeningen. Alle har et type forhold til kreft. Jeg har også et forhold til kreft, at jeg kjenner flere som har dødd fra kreft. Og det er en helt forferdelig sykdom som vi burde finne ut litt mer om. Det beste med denne turen har absolutt vært å møte alle de engasjerte folkene som har sett meg på nyhetene og TikTok eller Instagram eller hvor enn det skal være. Og folk tuter på veien, gir meg boller og bananer og gir meg penger på veien og låner meg hyttene deres og alt mulig. Så det har vært veldig morsomt å se hvor engasjerte folk er i det prosjektet her, da. Nei, altså jeg hadde jo et godt forhold med bestefaren min. Han døde dessverre i 2011 av kreft. Jeg tenker jo tilbake på alle gode minnene vi har sammen, og det at vi får inn nok penger, det er jo helt nødvendig for at vi skal potensielt finne en kur da, kanskje, i fremtiden. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bestefar ville nok felt en liten tåre og vært veldig stolt.